forskjellige markørliner inngår også i spesialutstyret. En markørline består av en vekt, en bøye og en line eller tøy som holder de to sammen. Siden bøyen skal nå overflaten, må linen være lengre enn dybden hvor søket finner sted. Vekten må være tung nok til at bøyen synker litt. Ellers vil selv en liten strøm kunne dra den av gårde.